Det veldig viktig at du stemmer på den blå streken, ellers jeg får ikke med kamera, og da blir det egentlig et hendels. Det ikke et strek, det en romding. Ja, litt til venstre, litt til bare inn. Litt fram hit. Du kan det også, kanskje du det? Kanskje til venstre. Den veien. Så er det litt fram. Kan du liksom ta en sånn... Nei, bare litt fram. Ta litt sånn. Bare sånn. Bare der. Gravmaskin-greier. Liksom bare... Nei. Ja. Og så litt lenger frem dit, sikkert det blir liksom... Den bare... For oss er det det. Da fenger du litt frem dit. Ja. Der er det å se. Ja, flott. Så må til deg faste rutine. Hva kan du hente? Og hva sang du skal synge for oss i dag? Forresten, her er det norsk statsborger selv. Men dette er ikke sånn som det er. Nei, det er egentlig ikke det. Ok, men ja, sent godt. Yes, det er bra. Det er ikke oppfordret. Det er helt utrolig å stå der. Jeg skal ha det dille her til Facebook, så var det. Ja, da. Det første jeg ville gi ut video for i dag, fordi det er ikke gøy. Det er tungt å minne meg som jeg må fylle her. Nei, sånn. Men det er supert. Nå er det bare å begynne det. Hepp som bong. Ja! Du skal faen! Du skal aldri! Nei! Hør du det? Nei! Å nei! Det er bra masse gala her ute. Ja, neste! Neste! Jævla kamera. Ja, neste! Hei! Mikke? Tobe. Ja. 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 Sett i gang. Mikke Tobe. Would you smile while you are sleeping? See you far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment. Forever, every moment spent with you is a moment I treasure. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing, cause even when I dream of you. Skal jeg fortelle dere en liten historie? Ja, så er det. Vi er gode venner lenge nå, og i sommeren 1985 så satt oss på taket. 85. Satt oss på taket og blæste den her ute av en død. Drakk oss fullt på hvitvin og hadde det kjekt. Men det dere gjorde nå, det var å svartmale alle dere som minner der. Dere gjorde alt dere på svartmale, det var våre gode minne. Dere drap bak min favorittsang. Jeg skulle bare være. Det var elendig. Godt, vent, jeg skal bare si en ting til. Det er også en sykdom. En sykdom som spredte seg inn hjørnet av mitt. Ja, ikke skjønt nå. Ikke maske nå. Ja, du hørte det. Godt skal jeg sa. Gjorde du ikke? Hørte du hva jeg sa? Ja. Jeg er skuffet. Ja, men jeg så godt. Ja, nå er det avstemning. Og jeg sier at dere er ikke helt sikre på dette her, men jeg føler ikke at dere er helt klare. Dere har det i dere til å bli bedre, men dere er ikke helt klare.
Jeg syns det er fint at dere er klare, og ikke at dere burde gå videre. Men det er alltid opp til han. Alt opp til meg. Så jeg bestemmer. Greit? Nei, jeg klarer ikke. Dere kunne jo fare. Jeg sa det. Kjør derfor, da. Jeg tenker bra dette her. Ja, Paskra, skal du synge noe? Ingen spikker på bilen. Hei. Hva heter du? Hysj, hysj. Hva heter du? Alexander Rugbø. Nei, ikke da. Alexander Rugbø. Ja. Hva er det du kan synge for oss i dag? Flott. Ja. Er du nær av idol? Kommer jeg til å bruke playback? Du og Alexander, du og Alexander. Alexander Rugbø. Ja, men det bryr oss ingenting om. Det? Jeg setter bak i drinken. Nei! Nei! Da var det mer!